For mange så kan det være en terskel å komme seg til fjell, Solbjørg. Kan ikke du fortelle de forskjellige variantene for å ha det litt trivelig i fjell nå i vinter? Ja, veit du hva, det er Og han skal ha respekt for fjellet. Det er jeg helt enig i. Spesielt om vinteren. For hvis det er noe skjer, eller du ikke er rett utstyrt på tur, så er det snakk om liv og død om vinteren, for du kan fryse i hjel. Og Mø er jo veldig nøye på at hvis folk skal gå fra hytte til hytte, så skal de ha ordentlig utstyr med seg, og da kan gå inn på sida til DNT, og der står det pakkeliste. Og den må følges til punkt og prikke. Du må ha med sovepose, du må ha med vindsekk, du må ha med varm drikke, helst kokeutstyr. Du må ha med fyrstikker, huggelykt osv., slik at du kan klare det hvis det skulle bli uvær, og du må grave deg en liten nødbivuak og legge det i vindpausen din. Så det er fryktelig viktig. Men du behøver jo ikke lage en ekspedisjon ut å reise til fjells, for du kan bare reise til ei hytte, og så kan du gå dagsturer derifra. Og da får du veldig gode råd når du går til resepsjon på den respektive hytta. Så får du de beste turtipsa ut ifra vær og føreforhold den dagen. Og det er veldig viktig for alle i fjellet å tenke på fjellvettregla. Det er lytt til erfarne fjellfolk, og det er ingen skam å snu, er for meg de to aller viktigste. Men sjølsagt, alle de andre er like viktige, men det er kanskje de to aller viktigste.